Dette her er jo ikke noen vanlig visp du kan kjøpe på Vika til 10 kroner liksom. Det er jo historien til Norge som er veldig viktig at det ikke dør ut. Trådarbeid er et tradisjonelt håndverk som Reisnes ofte brukte da. Det går ut på å lage bruksgjenstander, ting du kan lage på ståltråd da. Før i tida så kunne du bare ta hersetråd fra en bonde og strekke ut den og satte seg i veikanten rett og slett og laget seg en visp eller hva som helst som de da solgte til bonden igjen. Dette er jo måten de mange som levde på og overlevde på. Under fattige kår og sånne ting. Det er håndverk som ikke har stått i noen historiebøker eller noen verdens ting, som vil dø ut hvis vi ikke tar det med oss videre. Der har jeg ferdig visp. Thank you.